Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag så tenkte jeg å kjøre i gang en vlogg på denne kanalen. Og for dere som ikke vet hva vlogg er, så er det egentlig ikke kjent helt selv heller. Jeg tror det betyr videoblogg, eller videolog. Ja, at du i hvert fall filmer liksom hvordan, ja, hvordan dagen din er på en måte. Og i dag så skal jeg i slalombakken. Her på Hafjell, på hytta mi. Og det er tidlig nå på morgenen. Klokka er snart 9. 8:55. Så jeg la meg litt tidlig i går, så det er ikke så vanlig at jeg står opp sånn i en vinterferie. Men nå så ble det lagt ut noen vlogg på Numedal. Så det må vi da legge ut på Instagram for å fortelle følgerne at nå har jeg kommet til en vlogg, så dere kan se da. Ok, og da har jeg funnet en video. Er det stor kopp? Skal jeg ta stor kopp? Ok, jeg drikker ikke kaffe, men jeg skal ikke med. Men nå er det frokost. Det er kul. Og lunch. Oi, oi. Det er tosig kul, man. Aha. Hei til YouTube! Ganske mye besøks! Så... Det var lyst! Så nå skal vi i slalombakken. Ja, det var lyst. Nå skal vi i slalombakken. Jeg og brutteren. Lillebror. Lillebrutteren. Okidoki. Er du klar, Elis? Nei. Nei. Der er høyta. Det er bra. Vi er på Skavlen med Petter Halsen, selveste kongen, og Philip Tugge. Det er Per. Så her er det de andre gutta. Alle gutta. Ok, så det er de. Vi skal nyte her verdens beste bolle. Nå skal jeg hoppe et sinnssykt hopp. Og her har jeg en fotograf som skal filme om det går bra med meg, eller om det går dårlig. Hva tror du, Philip? Jævlig dårlig. Vi får se. Det er et heftig opp. Oi, oi, oi. Se på hun der. Det er stjerne. Du er en mann. Kom igjen, mann!
Ok, nå hoppet vi da på det hoppet her. Og her, her har vi Petter, han står da i heisen. Og jeg greide å hoppe. Det var utrolig. Det var en mestringsfølelse som jeg fikk når du landet da. Men nå skal vi ta et tillopp, og vi får se om vi får filmet det. Vi skal line opp her etterpå. Vi får se. Da linet vi opp på det store hoppet her i backyard på Hafjell. Det var fett. Det er en fantastisk følelse oppe. Vi greide alle sammen, og ingen trynet. Og det er flott. Det er bra, så klart. Så nå står vi her i heisen, og skal til det hoppet vi var i sted. Nå er klokka fire, nei tre, litt over tre. Og nå så tar jeg det siste hoppet. Vi har også Philip som kameramann igjen. Og så har vi de andre her også som skal hoppe. Herlig, gutta. Herlig. Så vi satser på det, og så etterpå så skal vi på Gaia. Følg med. Bitch, are you crazy? You knew all the facts, and I'm the reason they ain't dating. She should have stayed with him. Ho, is that what you saying? I ain't calling you the devil, but we all know you pretty close to Satan. They said the devil wears Prada, but your fat ass couldn't fit it, so you stuck here wearing nada. A shitty ass grandma and an even worse mama. As you look back on your life, you'll see it's full of bad karma. You moved to Las Vegas. And it's sad that I ain't lying when I'm saying that shit. The loves of your life are some dogs and a fish, and I ain't calling you family. I'd rather get sick. Fuck you. Nå drikker vi kakao. Deilig. Da har vi kommet hjem fra bakken, og nå frister meg utrolig med et bad i boblebadet vårt. Så jeg tror jeg bare tar og hopper ut i boblebadet, og så blir dere med videre. Så er det sånn her. Greit. Vi kan slå på light. Da blir det rosa lys da. Men det blir... Ja, der ble det grønt, hvis dere ser. Nei, det her er noe av det derligste med hytta, ass. Det å kunne... Det å sitte tre timer på vei opp hit til Hafjell, fra hjemmet mitt, og så kommer vi opp hit, og så pleier jeg noen ganger å ta bad her. Det pleier å være utrolig leilig. Det er det å glede seg til det. I hvert fall etter bakken, når du har satt i slalombakken. Kapper sånn ut. Det er sånn kul sømmer. Det er ikke verst. Livet er ikke verst. You fucked the whole town. You're just a hoe with no morals, yo, that's what I found out. Your only goal is to get high, then veg out on the couch. It'll be a cold day in hell before a bitch bring me down. Dancing in the morning, singing in the dark, let me feel it. As you look into my eyes. Okay.
Ok, så nå skal vi lage middag. Hva er det vi skal lage til middag? Kveite. Og litt saus. Saus, ja. Det er det vi driver og lager nå. Så skal vi ha potet. Potetar. Hva er det? Mandel. Og litt grønnsaker. Og litt grønnsaker. Det høres godt ut. Og da tar vi det vi har. Vi tar det vi har. Det høres bra ut. Dette blir jo rene matbloggen. Hvis du bare kan... Nå gjør jeg kunsten av å... Rett og slett prøve. Ja, jeg er mesterkokk. Til dere som ikke vet det. Ja, da er maten klar. Og det er kveite i ypperste kvalitet. Er det ikke, Julius? Nei, det er ikke det. Og her ser vi pappa sin... Jeg synes at dette smaker fantastisk. Og jeg har nemlig ordnet meg med litt vin også. Åh, det skal bli så godt. Og nå har vi også bestilt oss noen restaurantbesøk på Guide Michelin. Det er brunnet i dag. Flere av dem på det skal feiles. Nå har vi også fått oss en matgjest ved bordet. Oi, ja, ja. Baltus. Halla, Baltus. Halla, Balla. Si hei til kamera. Men vin får du ikke. Ok, altså, da er jeg ferdig å redigere. Og jeg ble selv fornøyd. Så gjerne kommenter hva du syns. Nå legger jeg meg også nå straks. Og før jeg legger meg, så ser jeg på noe. Brit Awards. Det ser ganske kult ut. Det er stjerner som Justin Bieber og Adele og ja, de fleste største stjerner er med på der, så der skal jeg kose meg med litt før jeg legger meg. Men jeg tenker å avslutte den vloggen der. Tusen hjertelig takk for at du har sett på den videoen her, og gjerne legge inn en liker og abonner på kanalen min. Det er helt gratis, og da er det sånn YouTube-appen. Nå kan jeg faktisk vise dere hvordan det er. Da får dere oppdateringer her på YouTube-appen. Det ser ut som Instagram, liksom. Da bare trykker dere på den der, og så bare kan dere scrolle ned og se hva de du abonnerer på har lagt ut. Så det er utrolig kult. Og da hvis jeg skal ha en livesending, så ser du da de her, som heter Live The Brit Awards. Det kan jeg da enkelt trykke inn på. Det er ganske enkelt. Så, men uansett, gjerne abonner. Og så ses vi i neste video. Ha det bra. I dag så skal vi ta opp et av kanskje de mest stilte spørsmålene jeg har fått siden, helt siden jeg var baby. Det er, kan du følge meg?